Kan vi prøve? Er bedre? Ja. Men som du kommer på jobb, du kan ikke komme på trappa. Nei. Men nå, du ser, Ja. snakker du realt, bare realt. Det var mye bedre. Det har løsnet helt. Åpna helt. Ja, det tror jeg. Men du hører som knekker en gang der? Ja. På massasjebenken? Ja. Men nå du kan komme på trappa. Nå kan jeg gå trapper. Supert. Tusen takk. Vær så god, sitter. Vi drikker kaffe og smoothie nå. Og relax. Nå du har han fred, vi slapper av. Hvilken er beste legen i Norge?